Den sjuende far i huset. Det var en gang en mann som var ute og ferdes. Så kom han langt om lenge til en stor og vakker gård. Det var en herregård så gild at det gjerne kunne vært et lite slott. Her skal det bli godt å få hvile ut, sa han ved seg selv da han kom innenfor grinden. Tett ved sto en gammel mann med grått hår og skjegg og hugg ved. God kveld, far, sa færamannen. Kan jeg få lånt hus her i natt? Jeg er ikke far i huset, sa gamlingen. Gå inn i kjøkkenet og snakk til far min. Ja, færamannen gikk inn i kjøkkenet, og der traff han en mann som var enda eldre. Han lå på kne foran peisen og blåste på varmen. God kveld, far. Får jeg lånt hus her i natt, sa færamannen. Jeg er ikke far i huset, sa gamlingen. Men gå og snakk med far min. Han sitter ved bordet inne i stua. Ja, så gikk færamannen inn i stua og snakket til han som satt ved bordet. Og han var enda mye eldre enn begge de andre to. Og han satt og hakket. Tenner og ristet og skalv og leste i en stor bok, nesten som et lite barn. God kveld, far. Vil jeg låne meg hus i natt? Sa færamannen igjen. Jeg er ikke far i huset, men snakk til far min. Han sitter borte i benken, sa mannen som satt ved bordet og hakket tenner og ristet og skalv. Så gikk færamannen til han som satt i benken, og han holdt på å skulle få seg pipe tobakk. Men han var så sammenkrøpen og ristet sånn på hendene at han nesten ikke greide å holde på pipa. God kveld, far, sa færamannen igjen. Kan jeg få lånt hus i natt? Jeg er ikke far i huset, sa gamle kallen. Men snakk til far min. Han ligger i senga. Færamannen gikk til senga, og der lå en gammel, gammel kall, som det ikke var noe annet levende å se på enn et par store øyne. God kveld, far. Kan jeg få lånt hus her i natt, sa færamannen. Jeg er ikke far i huset. Men snakk til far min. Han ligger i vogga, sa kallen med de store øynene. Ja, færamannen gikk til vogga, og der lå det en eldgammel kall, så sammenkrøpen at han var ikke større enn et spedbarn. Og han kunne ikke skjønne det var liv på annet enn at det låt i halsen på ham imellom. God kveld, far. Kan jeg få lånt hus i natt? Sa færamannen igjen. Det varte lenge før han fikk svar, og enda lenger før kallen ble ferdig med det. Han sa han som de andre at han var ikke far i huset. Far min, han henger i hornet på veggen. Og færamannen glante opp etter veggene, og til sist fikk han øye på hornet også. Men da han så etter han som hang det, var han ikke annerledes å se til enn et fal. En askeklump som hadde lignelse av et menneskeansikt. Da ble han så felen at han ropte høyt. God kveld, far. Vil I låne meg hus i natt? Da peipte opp i hornet som en liten talgtitt. Og det var ikke mer enn så vidt færamannen kunne skjønne det skulle være det samme som «Ja, barnet mitt». Og nå kom det inn et bord som var dekket med de kosteligste retter, og med øl og med brennevin. Og da han hadde spist og drukket godt, kom det inn en god seng med ren kalvfeller.
Og færamannen var nok så glad for det at han langt om lenge hadde funnet den rette far i huset.